Hei og velkommen til V65-tipsene til søndagens omgang her på Sørlandets Travpark. Som dere ser, fantastisk vær, litt sånn som vi har det 365 dager her nede i sør. Nå på søndag, Rune, så det jackpot i V65-spillet. Ja, da har vi 560 000 ekstra i sekspotta, og det alltid greit å ta med seg. Perfekt, og vi har som vanlig lagt oss i selen for å gi dere de beste vurderingene til søndagens løp. Ja, spesielt originale kan vi kanskje ikke kalle oss hva gjelder bankvalget, men vi kliner til allerede i innledningen, Rune. Ja, vi kjører Spik Molin som banker og satser på at han gleder sine 1000 eiere. Har vært veldig stabil og fin den siste tida. Ja, han ser fantastisk ut og kan ikke skjønne at noen skal klare å hente 20 meter på den hesten. Kjapp fra start, tidlig tet, og så bør dette her være i Gudmestad sine hender. Det bør det. Så selv om alle andre spiller det. Den banker, så er det ikke noe grunn til å gå utenom han, så lenge han kommer til å vinne. Vestpoldronningen, hun er jo ganske god fra start, så jeg regner med å hente den ganske mye med en gang, men jeg synes det ser tungt ut å slå den folkehesten fra strek der, og det er jo flere gode hingster på samme distanse, så jeg er litt usikker egentlig på hvor langt det rekker, men dronningen er bra også, men jeg har gått i disse hoppløpet. Jeg synes det er litt vanskelig å sette inn mot hingstene, så grunnlagsmessig står det jo fint til. Så vi får bare prøve, og jeg håper selvfølgelig å være på trippel. Shaken skull i V65-1. Jeg fikk et tøft løp sist, men ble hengende, så alt ble feil. Møtte mer passende motstand nå, men først og fremst er det trippel bak Spik Molin, som jeg ser ut vanskelig å slå. I V65s andre avdeling så blir det en lokal favoritt, mest sannsynlig i hvert fall, i form av nummer 8, Vildteddy, som denne gangen får Eirik Høytomt opp i vogna, Rune. Ja, det er veldig spennende med Høytomt opp i vogna på den hesten, så det synes jeg er en riktig favoritt. Sjekk løpet på Forus Ness sist, da hesten blir fjerde bak Haugestad-Losen og Gumpenelden blant annet, får en veldig tøff tur i spora fram til dødens etter hvert, før han får en innvendig reise, og avslutter egentlig veldig bra. Høytomt opp på denne her, litt entaktet typen, kan være kjempegull, rett og slett. Ja. Men vi må ha med oss et par til også, Rune, blant annet nummer 1, Steinvaksen. Ja, det synes jeg er en spennende hest. Hatt pausen også i august, men ryktene går på at den har sett fin ut i trening, så det er en hest som jeg tror kan gå 1,30, og da skal de slide litt bak for å ta den igjen. To brekkeblesen får vi også plass til på forslaget. Var fin i Drammen sist. Litt uryddig type hva gjelder travet, men vi klokka til 8.29, siste 600 på Drammen. Klart kan han fortsette å holde den farten der en stund til på søndag, så kan han også være vanskelig å hente inn dersom rotraveren holder seg til travet. Alventyr, han har kommet seg veldig i det siste, og går jo rundt 32 blank, og ja, kanskje litt mer inne, men det er ikke så allverdens mye å gå på der, så han må bare være med å gå løp og utvikle seg. Så jeg synes ikke dette løpet var så veldig tøft, så jeg regner med han er helt i toppen. Bekko din i avdeling 2, den var veldig positiv sist, holdt på å bli nummer 2 med kjempe med Alventyr da. Hadde hatt pause i over en måned siden det og kastrert. Jeg tror han går frem med dette løpet og kan kjempe om en trippelplass i et litt tøft løp. Så er det Hålandsprinsen, det er en god gammel sliter, og den har vi brukt mye rart. Men som sagt, den skal ut i løp nå, og så får vi prøve å se om vi kan få en premie med den. Det er vel det som gjelder der. Så, som sagt, han er vel 13 år gammel nå, så vi får ikke plage han for mye, men det er premie som gjelder. Hvis vi får det, så er vi veldig godt fornøyde. V65-3 er et løp forbeholdt amatørkuskene, et kvalifiseringsløp til Per Arne Enholms minneløp. Det ser veldig åpent ut på forhånd. Vi tar med oss hele 8 hester. Ja, det er et løp som vi må fylle godt på med, og hvis vi sier 8 hester, så tror jeg vi klarer å komme i mål med det. Det bør kunne gå. Pratet med Robert Kruse i går. Han kjører nummer 2 Slotts Uffa i dette løpet. En hest som gjør årsdeby. Var faktisk veldig bra i en del løp i fjor, slo blant annet Sikvelands Svarten Crosby-toeren på Bjerke i fjor. Robert melder om 2 strålende rutineløp nå i forkant. Hesten er vanskelig å reise med. Reiser ned på lørdag for å overnatte her nede på Sørlandet, noe som sannsynligvis får roa hesten litt ned.
Kommer ut nå med fire aluminiumsko kontra jernsko som hesten har gått med de siste gangene, det kan være tunga på vektskåla, så vi vil i hvert fall ikke spilt uten nummer to Slotts Uffa på bongen. V65s fjerde avdeling. Vi får plass til fire hester på vår Sørlandsbong, blant annet nummer tre, El Copero BR, som kommer ut for Morten Lura sammen med Osbjørn Tengsareid. Ja, det er en veldig god hest som jeg tror tar teten, og da blir han sidans der lenger. Pratet med Morten Lura om hesten i går og spurte litt om innsatsen på Bjerke sist, hvor hesten ga seg litt siste 100 meterne, var med på en tøff åpning, og Morten Lura trodde bare at det var snakk om melkesyre, hadde ikke merket noe spesielt på hesten i etterkant, og trodde bare at han faktisk hadde gått av denne blåseren. Så har vi fått da vår gode mann Johan Kringland Eriksen til å vurdere 12 Jäger Fern, som han kjørte til den andre plass på Forus sist. Vi kjører nummer 1 Genius Commander i tredje avdeling. Har kjørt den i et hurtigarbeid, og var ok da. Står vel litt hardt inn og kjemper om best mulig premie. Jeg kjørte Jäger Fern nummer 12 sist gang, og var veldig positivt. Imponerte meg veldig. Hadde krefter spart i mål, og har veldig god sjanse denne gangen. Fire hester får plass på bongen også i V65s femte avdeling, og vi ser vel ikke helt bort ifra Rune at Morten Lura kan få med seg en seier til her. Nei, det er veldig sannsynlig, synes jeg. Nummer 7 Ebba Bær, det er nok en hest fra hans stall som kommer til å ta tet, og da kommer den å ta side lenge. Jeg tror den holder helt inn, for det jeg vet. Spennende også her med nummer 1 ICU1, som nylig har handlet inn til Sørlandet, og vi har fått en prat med Kristine Sørensen, som eier og trener hesten. ICU1 startet i min og Enok Antonsen regi nå til søndag. Vi kjøpte hesten fra Bergen på lørdag. Vi har jo ikke hatt den så lenge. Vi fikk testet den på banen når vi kjøpte den i sal for å se om det var noe som kunne duge der. Den virket veldig pigg og fin. Speedet fint. Volta bra. Så det er jo volte nå til søndag, så jeg håper og tror ikke det skal bli noe problem. Den er høytom til sulken, og han er ganske flink, så hvis han får den fint ut, så tror jeg det kan bli veldig bra. Vi kommer til å forandre litt på skoinga, og så er vi ikke helt sikre på hva slags utstyr vi vil bruke enda, for vi må teste litt i varming. Men dragslappet blir det nok mest sannsynligvis, for det er jo det safe. En hette kanskje, for å se hvordan han reagerer på det. Vi tester litt i varming der også, så det blir spennende. Jeg har litt tro på han, det har jeg. Han virker veldig positiv hjemme og trives, så det blir spennende å se. Cherokee News, det er en hest som jeg har hatt på stallen her en lang periode nå, og som jeg ser, han har hatt en liten skade, og det ser veldig greit ut. Så han, det er en hest som skal være med og kjempe fremover, men det er klart han må, ja nå får vi se, han får ha et løp i kroppen nå, men han trener fint. Så hvis du skal ha med på bongen, eller spille litt, så må du ha med på bongen, det synes jeg. For det er en hest som har stor kapasitet, men som sagt, han har vært vekk i stunden også, så vi får ligge litt lavt denne gangen. Men hvis jeg er klar for å se, han kan være med. V65-finalen, vi får plass til fem hester, vel vitende om at det ofte er på den måten at form slår klasse. Det betyr at vi kanskje tar med oss noen hester som vi vanligvis ikke ville hatt med i dette løpet, men vi venter oss hvertfall en luftig startside, Rune. Ja, her er det flere som kommer til å kjøre fra teten. Du har både Toto, Onstride og Lady Vega som vil nok være med å kjempe. Så er det vel kanskje ikke de mest defensive kuskene som sitter bak heller, og da er det vel duket for en kjapp åpning. Ja, det er det, og da kan det fort bli fordel for de to klassehestene som står bak der i Oscar Ribb og Cocktail Fortuna. Spennende her med Oscar Ribb, som altså sist var storfavoritt i V75-en på Jarlsberg. Gangen før så var han tredje bak Rock'n'Roll Fee på Åby og spurtet voldsomt og gikk 11-6, og så skulle han egentlig kanskje naturligvis vært en sånn store, eller soleklar favoritt her, men spillernes hukommelse er også kort. Ja, det er tydelig, og hadde løpet gått i Sverige, så tror jeg hadde kjørt en banker. For han virker kanskje som å være litt bedre med pisk. Det har vært en hest som har skadet seg veldig mye under løpet. Han tråkker igjennom, som vi liksom sier. Han tråkker igjennom og trør ned bak. Men nå har han antagelig på grunn av en helt annen treningsmetode, holdt jeg på å si, så har han rettet seg veldig mye mer opp, og nå, de siste to løper, så har han ikke vært nett på i det hele tatt, og da kommer resultatene, for det er egentlig en knallgod hest, altså. Men så lenge han sprutblører beina hver gang han har gått løp, så kan ikke resultatene komme heller.
Så det vel den viktigste endringen, pluss at han bare I ordentlig bra slag, rett og slett. Selvfølgelig noen gode konkurrenter på søndag, men jeg tror vi kan være på trippel her, altså. Gjør du endringer på Gary Hoist da? Nei, han går med kilesålet bak, holdt jeg på å si, og lange baksko for å få ham litt opp, og så, vanlig aluminiumsko foran og kommer ut med det samme utstyret. Det en hest som virkelig har lyst til å gå løp, altså. Jeg tror han den mest løpsugende hesten jeg har på stallen. I finalen kjører jeg nummer 10 FPS-et, har vist fin form de siste startene, men møtte gode hester, og jeg ser først og fremst det trippel med Max Klaff. Og så har vi Cocktail Fortuna fra stallen. Det en veldig god hest, så det har vært vekke siden desember. Stille ganske godt forberedt nå. Men møter noen hester, så er vi 500 hefsen fornøyd. Ja, da håper vi at vi har fått hjulpet dere litt på vei I jackpot-omgangen. Altså 560 000 kroner ekstra I seksepotten denne gangen her. Husk at du som vanlig kan kjøpe andeler I Sørlandsvongen, som vi har lagt ut på Sørlandets Trappaks Facebook-side. Og som en sånn ekstra service-runde så byr vi på enda et spill I løpet av fredag. Ja, da blir V5-0 lagt ut, og blir det sånn som sist gang, så blir det greie penger igjen for perfekt. Da ønsker vi dere lykke til. I Kjøndeløp har vi en spennende debutant I Berglund Sverta. Jeg startet for første gang. Møtte først og fremst Teknolotta, så jeg ser det verst imot. Det gikk et veldig positivt prøveløp, og kan nok rundt det og gjerne litt mer.